bil opp, han gjør det her nå, han treffer, og forskjerer, og voldsomt der, Bernhard Torres! Var det bedre om han fikk av bilen til å løpe litt mer, Bernhard, og her flytter han løpegøttene, og her ligger Kostrede Bikkehø, godt opp! Kadalasan sa mga Pinoy boxers ay gustong lisanin ang Pilipinas, manirahan at sa ibang bansa upang magkaroon ng magandang training camp at mabigyan ng magandang laban. Isa na nga dito itong utol ng former WBC Featherweight Champion na si Mark Magnifico Magsayo ng Bohol. Ito ay si Bernhard Angelo Torres, mga tol. 26 years old, binansagang La Makina dahil parang makina ito sa bilis at tubong Talibon, Bohol, na sa kasalukuyan ay nag-training na sa bansang Norway. Nung lumaban ako, no, sabay kami ng kuya ko, lumaban kami. Ako at ang kuya ko, lumaban kami sa Panglao o Luway, Bohol. Lumaban ang first fight ko yun. Nakalaban ko si Bernhard Torres, isang professional boxer na ngayon sa Norway. Shoutout ko, utol ko, utol ko yun. Hindi nang utol na kapag kapatid, utol bilang, wala ba, mga childhood friend ko yun eh. Si Bernhard Torres, childhood friend ko yun. Lagi kami magkompetensya sa laban. Lagi kami naglalaban. First fight, second fight, third fight, siya lahat ang kalaban ko. Talo ako lahat. Yun yung hindi nyo alam, mga idol. Bernhard Torres, abangan nyo yan. Magaling yan. Makikita mo dito kay Torres, mga tol, ang galawang Manny Pacquiao na pinaghalong Vasyl Lomachenko, kung saan napakabilis ng galaw, footwork at magaling sa depensa. Ngayon lang January 28, 2023, isang pambato ng Venezuela na si Christian Avila ang lumayo sa Norway upang hamunin itong Pinoy na si Torres. Hindi ito basta-bastang laban para kay Torres, mga tol, dahil ang huling apat na panalo ni Avila lahat ay sa pamamagitan ng knockouts, kaya hindi pwedeng kumpiyansaan ang lakas ng mga suntok nito. Halika, mga tol, ating balikan kung paano ginulpe ng Buholano itong padala ng Venezuela. Bernhard Torres! Bart Pedro Valtico, vil ikke løpe litt mer, Bernhard, og her flytter løpegøttene! Og her ligger Kostrede Bikkehø! Dala ng Pinoy na si Torres ang 17 wins, 1 loss at may 8 knockouts, habang si Avila naman ay may 18 wins, 7 losses at may 14 knockouts sa laban na naganap sa Oslo, Norway. Sa round 1 pa lang, mga tol, nagpakita na kagad ng mabilis na galawan si Torres at malakidlat na atake. Høyre. Og nå sier... Står igjen der, Bernhard. Tar fighten med... Da vil han så om hele... Nåka avtas i natten, seier! Traff i meg... Åh! Ny løpegrett igjen fra Avila. Står bak i det tabene. Og på proffseven så står de omtrent deilig. Treffer med god venstre til høyre løpegrett her, Avila. Talagang hirap itong si Avila, paano pantayan ang mga bilis na pinakawalang suntok ng Pinoy na si Torres. Går til til venstre for å komme unna krysten til Bernhard. Kom igjen, Bernhard! Nydelig høyre. Bli en gang på gang her, Bernhard. Venter bare på hva Avila skal. Kommer strak venstre sted. Det er redd av noe.
perfekt kontring. Jakter hele seg. Nå ser han ligge oss. Proffboksing også, handler om underholdning, hvem det er som gir. Bernhard er på vei, han er på god vei til å bli en meget, meget god og anerkjent bokser. Kommer med to uppercuttere, som ikke har vil ha skjønner noe ting av, som er... Ja, igjen, par krysser. Det virker som det er mer i sånn affeksjon til å holde. Det er så mange tusen timer bak det som Bernhard her presenterer. En håndtlig luring, så vi er ikke halvveis i kamera, Bernhard. Da bare fortsetter. Holder etter programmet, bokser på. Mas lalong tumitindi ang pinakawalang mga kombinasyon ni Torres mga tol dito sa kalagitnaan ng laban. Ngunit gumaganti din ng malakas na suntok itong si Avila. Her får jo Avila en leksjon i hva det er å bokse mot en superbokser. Og her er han tungt ute av Avila. En enorm variasjon i både enkelstøt og ikke minst serie fra Bernhard Torres. Han viser seg... Det er helt råd å fortsette sammen å trykke og stoppe Kristiana. Skatt. Det fortsetter å male. Kristiana er vila. Er det sånn? Det var bra her at Bernhard holder stillen. Slipp om til luring i Kristian Avila. Putt i hjørnet. Her er den. Følg på, følg på. Bruker venstre og stil litt fra det Kristian Avila. Det er bare for å holde. Det er også... Litt roligere tempo fra Bernhard. 8 runder, 10 runder, som også har boksa. Han... Men heltid så holder han trykket, selv om det er en del enkelstøtt som kommer, og de treffer jo. Og nå er han inne i hjørnet. Oh! Erbe Fysio, og Hadan Elektro som har støttet Bernhard Torres. Utbokser i hjørnet. Han har mer enn nok med å forsvare seg her nå. Han har ikke lånt her. Åh! Ut på siden. Og så drar han med. Slagfeltet for Bernhard. Så litt grann igjen, ikke samme gode sikker. Jobbe mer! Sa round 8 mga tol, malalakas na suntok na ang naipatama ni Torres dito sa mukha at katawan ni Avila. Ngunit nagpakita din ng tibay itong padala ng Venezuela. Mere slutspurt av Bernhard. Det er mye hvert fall, Kristian Avila. Mere på seg. Oh!
er det variasjoner. Øppegutt slager etter kroppen og direkte krysser. Når Torres kommer med. Camilla med en grei kryss, og Bernhard Werther på. Vil så mye. Camilla kommer til å prøve på nå, desperat, med lange hukker. Fyller opp med tre slag i serien, Bernhard, og er så klar! Og han treffer godt med venstre over! Og har nå Camilla tomt ute! Treffer godt her, Bernhard igjen. Og ikke noe å komme tilbake med her nå! Cristian Avila, ser vi avslutning! Satser så tomt og stort her nå, Bernhard Torres. Og så godt kroppstøtt ned også. Så er vi kun halvannet minutt igjen. Vi er halvveis i siste runde. Vart bedre om han fikk av bilen til å løpe litt mer, Bernhard, og her flytter løpegutten! Og her ligger kampleder Mikke Høgg! Godt å se på! Ingen har sagt på om Mikke Høgg stopper kampen her nå! Ja da, der stopper kampen! Fantastisk avslutning! Dahil sa mabilis na kombinasyon na pinakawalan ni Torres na tumama kay Avila, at talagang napuruhan ito kaya inawat na ng referee ang laban. Panalo ang Pinoy na utol ni Magsayo, mga tol, na si Torres via technical knockout sa round 8. Salamat sa inyong suporta sa mga kapwa kong seaman, mga OFW at mga boxing fans. Lagi niyong sundan, huwag magpapahuli. Pag-usapan ay bakbakan, balita niya at laban. Mga Pinoy na di nagpapagapi. Salamat sa mga suporta na lagi nandyan.